Det är skicklig movie shit alltså. Det är full pup. Och det är något annat. What am I looking for? I realized too late that I created an abomination. Anyone would steal it for you. Hvordan føler du at de fikk det til? Altså den svensk-engelske, er det som spot on det vi får høre den filmen her? Ja, det er vanskelig for meg å si, for jeg la faktisk egentlig merke til det først når jeg så filmen. Nå så la jeg merke til det, for jeg hadde jo også samarbeid med denne speech-coachen som var på set hele tiden. Og han tok jo samples av meg, min engelsk, som Claire Foy og Sylvia Hoax og de andre skulle etterligne. For 16 years, I've imagined this moment. Just with Solana. Det gir noe annet enn spesielt kanskje for Claire Foy hvis hun skulle hatt en sånn, når hun kom fra The Crown, en veldig sånn proper British, sant? At det er fint at det blir en del av det å bryte det for henne og gå inn i en annen rolle. Apparently it's very animous. All the regimental wives are wearing their hair like this now. Really? Yes. Egentlig punchline min er at jeg blir egentlig bare utrolig imponert, fordi jeg har gjort mine casting tapes der jeg skal ha irsk aksang, og da blir fransk aksang, og du skal tysk, og da blir helt liksom, ja. Så jeg synes jeg har gjort en god jobb. Ja, det synes jeg jo. Whisky, meat. I'll have the same. Mikael Blomqvist. Deputy Grain. Du er jo veldig autoritær, og altså, ja, du en sterk politidirektør. Ekstremt profesjonell, og ekstremt strikt, og veldig diplomatisk på denne svenske måten. Da, sant? At hvis Lisbeth forårsaker kaos som gjør at hun kommer i en eller annen diplomatisk krise eller må svare for at det er noe som skjer her på Berget som, eller i Stockholm som hun på en måte er litt medansvarlig for, så da vil hun for en hver pris unngå. She's been behind all of this. Vi har jo sett deg i masse norske produksjoner. Dette er jo en ganske svær, kul amerikansk produksjon. Kunne du tenke deg å jobbe mer med store amerikanske produksjoner? Det er klart. Jeg håper jo, nå har jeg jobbet i utlandet det siste året. Så det blir litt sånn personlig. Jeg kjenner, en del av meg bør jo være litt mer hjemme og sånt, men samtidig så har jeg akkurat blitt litt sånn sjømann. At nå må jeg liksom, nå har jeg vært hjemme en veke, så er det sånn, skal ikke jeg dra en plass nå? Skal ikke jeg dra til en annen familie? For en produksjon er jo litt da, på en eller annen måte. Now if you'll excuse me.